fart da. Ja, vi fart. Ja, det blir spennende dette. Det blir artig. Ja. Hva nummer er du nå? Det er filmen. Vis opp kortet da. And the winner is? Yes. 3. 3. Få se på den. Hvordan er systemet? Vi er 9 jegere. Nå skal man følge nummerne bortover drevene, som er på drev nummer 3 neste. Da er jeg nummer 3. 3-3. Det er lykketall. Alle gode ting er 3. Ja, ja. Så da smeller det. God stemning. Ale było wszystko. Dwa dziki widzieli, myśliwi w miocie. Były Daniele, były Jelenie. Kto pan wie, że myśli widzieli? Bo mówili. Którzy? Tych... to musimy uzyskać potwierdzenie. Myśliwych. Co noc? Ja. Kindokardo. Ja. Sköte? Nej. Nej. Men... varför inte? Først meisteren har ved siden av meg skjøyt. Ja, ja, ja. Inn i drevet. Nei. Nei. 20 sikkert. 20? På båten når jeg kom. Du har både dårgjort og vanlig. En skikkelig dårgjort. Før jeg hadde ladet opp, men de gikk inn på båten. De stakk inn i drevet. Men jeg trodde det rett skulle komme på noen til kader. Jeden kaj szóstka. Number 1 and number 6 first go out. Det var premien for å skytte en gris. Ja, så bra. Takk. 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 Det var et skudd til et eller annet sted. One more shot. One more shot. One more shot. You shot two times? Yeah, I shot two times. Yeah, but he was shooting as well. Because I... Safe on the road. Det var litt på hyggelig da, når de der tidligere jordene kom. Da var jeg der, altså. Dashboard, Weidmannskite. Finish the end of the handle.